Jaha, takk skal de ha, fru. Det var alt i dag da, fru Larsen, var det ikke det? Jo, det var det. Skal vi se et øyeblikk. Skal vi se hva det blir. Det blir... Står bra til med kone, med mann og barn. Ja, ja, hyggelig det. Skal vi se hva det blir. Det blir... Det blir 23, 7 av 60, ja. 23, 7 av 60, det stemmer. Jeg regner til at det er noe. Nei, dessverre ikke, men jeg har 50 kroner på nede. 50 kroner, ja. Vi må nesten ta det. Takk skal du ha, det var fint det, men dessverre, jeg har så dårlig med vekselpenger i dag. Skal vi se. Skal vi se, jeg har dessverre ikke det, men her de 3, 7 av 60, kanskje, så får de 30 kroner av meg, for det har jeg, 30 kroner. Ja. Det er vist akkurat ikke, men jeg har en femmer. Har du en femmer? Jaha, takk, vel, vel, så får jeg en femmer av dem, og så får de 3, 7 av 60 av meg. Nei, hva sier jeg? Nei, men jeg sier det er de som skal ha 3, 7 av 60 av meg, ja. Men skal jeg se hva jeg har da, jeg har to. Jeg har 2 kroner, kanskje de har 67 øre tilbake til meg? Nei, det har jeg ikke, men jeg har 7 øre. 7 øre, ja. Jaha, takk, vel. Altså, skal vi se, 7 øre, da mangler vi bare 60 øre da, jo. Ja, 60 øre. Vet du ikke, kan de gi en 44 på en femmer da? Men det er jo min femmer, ja. Hva feil? Det var den femmeren jeg ga dem. Ja, visst, ja. Ja, visst, ja. Så er det jo dem som skal ha en 60 øre på femmeren, ikke sant? Jo, visst, ja. Nei. Jeg skal... Nei, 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 jeg skal ha 3, 7 og 60 av dem, jeg. Nei, oh, nei, vi tar det om igjen, hva? Ja, fra begynnelsen. Ja, helt fra begynnelsen, skal vi se. Altså, helt fra begynnelsen, de skal ha 23, 7 og 60 av meg, ikke sant? Og, nei, jeg av dem, men jeg. Ja, og jeg skal ha altså 26, 33 og 30 av dem. 26, hvorfor det? Å, oh, ja, sånn, ja, ja. Ja, 26, 33 og 30. 6, skal vi se, 26, 33 og 30 minus 23, 7 og 60. Det blir, la meg se, det blir akkurat, det blir 2, 66 skylder jeg dem, da. Nei, hva? Nei. Skyld, har jeg gitt dem 2 kroner, altså, hva er det? Nei, nei, de fikk jo 50 kroner av meg. Ja, det er riktig, ja. Nei, kan vi ikke heller begynne med de 3, 7 og 60, da, for du hører tekst? Ja, altså, 3, 7 som jeg ikke har. Ja, som de ikke har, nei, men de har en femmer. Nå skal vi se, 3, 7 og 60 fra 5 kroner, skal vi se, det blir 1,33 det. Ja, jaha. Men de har ikke de. Vi skal 1,33 av meg, da. Nei, de har ikke 1,33. Jeg har ikke det, nei. Nei, hvordan kunne du vite det? Nei, jeg har 2 kroner. Ja, vet ikke om det kunne hjelpe. Ja, og hvordan de får 1,33 av meg? 1,33? Nei, nå må vi konsentrere oss. Nei, nå skal vi høre. Det er dem som skal 1,33 av meg. Nei, gi dem nå. De skal ha 3,67 av meg. Ja. Ja, men, se hva jeg fant en 2-åre. En 2-åre, ja, fint, utmerket. Skal vi se, da har jeg fått... Jeg har fått 5 kroner, og så fikk jeg 2-åre nå, ikke sant? 5 kroner og 2-åre minus 3,67, det blir 1. Det blir 3,32, det må vi låne. Skal vi se, du vet det. 1,35 blir det da. Jaha, jeg skal gjøre 1,35 av meg, men det har jeg dessverre ikke. Men jeg har 1,50, ser jeg, vet ikke. Har de 15 øre, kanskje, så blir det akkurat 1,35. Det er det. Har de det? Nei, jeg har 20 øre. Har de 20 øre? Ja, men det er fint, for jeg har 5. Da går det da, da går det, så får jeg 20 av dem, og så får de 5 av meg. Sånn, nå er det jo, nå skal de bare ha de 30 kronene, så er det opp. Men du husker ikke det at helt i begynnelsen så fikk jeg 2 kroner av dem og de 7 øre av meg. Ja. Så de skal altså ha 1,93 av meg, og jeg 28,07 av dem. 28,07? Åja, de regner fra sånn, ja. Jeg har 28,07 minus 1,93, mye blir det, ja. Nå må vi regne igjen, da. 28,07, var det ikke det? Ja. 28,07 minus 1,93, det blir 2,4,1,2 oppi 2 i mente, skal vi se. Det her blir 26,14, blir det. Der skylder jeg den 26,14. Nei, det kan jeg ikke være riktig. Jeg skylder det. Nei, dette blir verre og verre, det. Gi meg nå tilbake de 7 ørene de fikk av meg. Ja, men jeg kan ikke det, for de fikk av 5 ørene nettopp nå, vet du. Ja, men se her da. Ja. Her har jeg 60 øre. Har de 60 øre? Så da blir det altså 28,67. Ja. Og hvis jeg får 30 kroner av dem nå, så skal de ha 1,33 av meg. Ja, ja, nettopp. Har de det? Det er det de ikke hadde. Jo, de hadde jo ikke 1,33. Her har jeg en 10 da, så får de 10. Ja, jeg har 3,10. Og så beholder de den ene femmeren selv, og de skal jeg altså skylde dem. Da skylder jeg dem... Ja, helt opp skal du se. Ja, hvis jeg altså veksler den i 2 femmere. Ja, det har jeg. 2 femmere, så blir det altså 5 kroner minus... Hvor mye var det? 1,33? Ja, det blir... 3,67! Ja, det er meg som skal ha 3,67 av dem! Åh, behold hele vesken! Jeg orker ikke mer, bare!